Det er 3,5 måneder siden sist jeg lagde en doktor Greve. Jeg har mest av det. Jeg har mest av teken. Jeg er ferdig. Jeg er ferdig som doktor Greve. Ragnhild, steng av skiten. Jeg er ferdig. Halløysen, ladies and gentle boys, Dr. Greve her. Og hjertelig velkommen skal dere være til serien der jeg svarer på dere ser han sine spørsmål. Nå er det faen meg gått over et år siden sist Dr. Greve-video. Dæven, det er lenge det. Til mitt forsvar så var jeg litt sånn smålig lei av å lage det. Så jeg valgte å legge det på is for en liten stund. Liten stund, sier jeg. Men jeg fant jo ut til slutt at det rett og slett ikke var mulig å la være å lage en ny episode. For dere har jo vært som noen gnagsår i det siste. Det er faktisk blitt så ille at folk ikke hilser på meg lenger. Hei, Greven, hvordan går det? Digge videoene dine? Neida, de går rett på sak. Det første jeg hører er: kan det komme neste Dr. Greve-video? Det er jo litt skøy da, skal jeg være ærlig. Og jeg har savnet det litt. Så nå er jeg forhåpentligvis sånn høvelig tilbake igjen. Så hvis dere vil ha mer Dr. Greve, vær vennlig og legg igjen en tommel opp, så vet jeg at det er noe som jeg ønsker. Og så må dere selvfølgelig stille masse gode spørsmål ned i kommentarfeltet, som jeg kan svare på i en eventuell neste episode, som sikkert kommer om et års tid. Neida. Og med det sagt, la oss svare på noen gamle, nedstøva spørsmål. Så jeg har et problem. Hvis en jenta ligger med 3 gutter på en dag, så er hun hora. Men hvis jeg ligger med 3 kompiser på en dag, så er jeg plutselig homo. Nei, hva i alle dager? Hvem som har sagt det? Det kalles bare å være en god kompis. Hvis en jenta stikker en tampong inn, og det er ferskt sæd på den, blir hun gravid da? Jeg aner ikke hvorfor du skal ha puttet en tampong som noen har sæda på inni deg med det første. Men jo, faren er jo der for at du kan bli gravid. Vil påstå at det er den flaueste måten å bli gravid på ever da. Hvordan unngå 1 kilo med lambi under forhuden når man tørker seg? Hva med å tørke seg på en litt mer moderat måte? Du trenger strengt talt ikke å voldta kuken med papir. Et par små teps på tuppen burde vel holde. Hva skal jeg gjøre hvis søstra mi oppdager at jeg har det gøy med en jenta? Da ber du den nysgjerrige helvete om å holde seg langt unna privatlivet ditt. Du skal kunne kysse, pule og slå kjæringa di så mye du vil, uten at hun skal trø nesa si hva dere holder på med bak lukka døra. Jeg er med en kamerat på hotell, men er det greit om jeg runker når han sover? Kan faen ikke gå 6 dager uten runking? Ja, hva i helvete gjør det? Hvorfor skulle ikke det være greit? Han vet jo ikke hva som foregår uansett. Det han ikke vet, har han ikke vondt av. Det er en smule gay. Ikke at det er noe galt i det heller. Men må man, så må man. Men du må love meg at du aldri så mye som titter bort på han mens skinnet er i bevegelse. For det er ikke greit. Der går faen meg grensa. Ellers så er det bare å peise på. Hvis man har 8 kjærester, hva skal man gjøre? Knulle eller kline? Hadde du hatt såpass mange kjærester, så hadde ikke jeg funnet deg i kommentarfeltet mitt nå, gutten min. Dream on. Jeg er fra Musvær. Musvær? Høres ut som en fin plass, det. Seriøst? Er det virkelig en plass som heter det? Jeg døde. Hvis faen er det en plass som heter det? Anbefaler alle ungkarer å flytte dit. Noe sier meg at det er gode muligheter der. Jeg trenger et profesjonelt svar. Og som vi alle vet, er du the god of shit. Derfor spør jeg deg, boss to boss, hvor er Tanabarten blitt av? Du mistet all din erotiske sjarm når storbarten forsvant. Bring back the look. Den var så vederstyggelig, den barten der. Men samtidig steintøff. Jeg savner den til tider, jeg gjør det. Men alle gode ting må komme til en ende en eller annen gang. Men hvem vet, kanskje den gjør et comeback en vakker dag. Skal jeg spare til Nordeuropas mest pedofile bart igjen? Skriv en kommentar og legg igjen en tommel opp, så skal vi se hva vi får til. Det hadde vært rått, tror jeg. For satse på rolige værforhold her oppe i nord, så den ikke flyger vekk. Er den best før dato på dildoa? Jeg vet da faen. Jeg foreslår at du sjekker under den 40 cm lange svarte dildoen i nattbordskuffet til far din, så finner du sikkert ut. Hva skal jeg gjøre? Vi måtte kjøre gjennom Alta. Med tanke på at denne kommentaren er skrevet for over 4 måneder siden, så regner jeg med at dere allerede har kjørt gjennom Alta. Og da har jeg bare en ting å si. Jeg kondolerer så mye. Jeg gjør det. Hei, Greven. Hva liker du å gjøre på fritida di? Så lite som menneskelig mulig. Dere skulle bare ha visst for et kjedelig liv jeg har. Jeg er av den typen som gjerne ser en sesong eller to av en halvdårlig serie mens jeg ligger som et slakt på sofaen. Bare for å ha et eller annet å feste øynene på. Det er nesten så ille at det er så vidt jeg gidder å klipe sammen fingrene for å få fatt i et flak potetgull. Det er så vidt jeg gidder å knipe over skiten når jeg driter. Jeg trenger hjelp. Virkelig. Hva skal man gjøre hvis man ikke finner holdet når man har seg? Da tar du sakte men sikkert på deg trusa di igjen, og så tar du deg en runk når du kommer hjem. Så gjør du litt research før du prøver på nytt, så du slipper å skjemme deg ut på den måten der igjen, noob. Hvis jeg slanker meg, vil kuken forstørres. Pilten din er liten, og den vil forbli liten uansett hvor tynn du blir. Tro meg,
Jeg vet. Hei greven, er det vanlig å ha så mye hår i ræva at det lugger når du drit? Det høres helt for jævlig ut. Mye mulig at det er kjempenormalt. Men jeg kan si med glede at til tross for alle mine problemer, så er akkurat det noe jeg slipper å hanskes med. Hvis man puler en rein, kan rein bli gravid. Eller motsatt hvis en rein puler deg. Heldigvis ikke. Skal tro hvor mange syke same-reinskapninger som hadde vært å sprunge over vidda eller i hagen til folk hvis det hadde vært mulig. Tenk å oppdage at en same rein setter og skiter i hagen din klokka 7:30 på morgenen, mens du står og tar den kraftrøyk i morgenkåpa di. Det høres ut som en gammel samisk røverhistorie eller noe sånt, som gamlingene brukte å fortelle til ungene for å få dem til å legge seg og søve. Du må legge deg og sove nå, ellers kommer same rein og voldtar deg. Som også tilfeldigvis er halvbror din. Fy faen, man finner jo altså på mye rart. No offense mot samene altså. Hvorfor runker gutta så masse? Fordi det er godt. Hvorfor ellers? Er det vel ikke noe hokus pokus rundt det? Hvorfor spiser du sjokolade liksom? Hvor mange kuker må man suge for å få seg jobb på Elkjøp? Om du er et sånn høvelig oppegående menneske, så slipper du å suge pilt i det hele tatt. Noen er heldige sånn sett. Hardt arbeid og gode verdier kommer du langt med. Jeg måtte bare suge en kuk. Hva skjer hvis man kømmer noen i ræva? Blir de gravida? Ja, ja, ja vest. Bare spør far din. Det er kun på den måten sånne skitunger som deg blir til. Kan man fjerne kukos med tigerbalsam? Å ja da, så absolutt. Det er jo den desidert beste måten å gjøre det på. Tro meg, bør testes. Men faen, ikke kom til kommentarfeltet mitt og klage når du heller vil slite av deg kuken, enn å fortsette å leve med svin under forhuden. Hvordan er det man et entrekå på ordentlig finnmarksvis? Til tross for hva enkelte kanskje tror, så et vi finnmarkinger på akkurat samme måte som alle andre i denne store vide verden. Vi åpner kjeften, putter inn det vi skal ta i tygg av, så biter vi av en sånn passelig bit, som vi da tygger og svelger. Ganske sivilisert til oss å være, hæ? Jeg er vel kanskje et unntak da, for jeg inhalerer maten. Rekk ikke smake engang. Hvordan tror du ellers jeg opparbeider meg en kropp som kun er guda verdig? Liker du kos? Kos sjokoladepudding var det shit back in the day. Dæven det er godt. Det er faen ikke rart jeg er så feit som jeg er. Helvetes pudding. Har du ligma? Hvordan visste du det? Jeg trodde ikke det var så tydelig. Hva som avslørte meg? Er det normalt å bli øm etter å ha runka? Om du slår kuken til du kommer så... Neida. Ikke i det hele tatt. Fortsett sånn. Jeg har prøvd å runke, og jeg er 11. Gratulerer med dagen, gutten min. Det trengte samtlige av oss ikke å vite. Hva som får deg til å tro at noe sånt er bra å dele? Du skal stille spørsmål, ikke komme med innrømmelser. Gå og spill Fallout 69, Call of Battlefield, Nightfort, eller hva i faen det nå enn er ungdommens spill nå til dags. Makan altså. Ikke ondt ment, men hvorfor har du ikke 80k subs? Du er jo så kul og morsom. Ja, der skir du pinad med noe. Jeg er vel ikke verdig. Og tusen takk, du smigrer meg. Er det normalt at det gjør ondt å runke? Spør for kompisen min altså. Du kan si til kompisen din at om han har så trang forhud at det gjør ondt når han runker, så må han fære å få snitt av skinnet litt, så blir det på stell. Hva skal jeg gjøre hvis jeg klemmer snoppen fast i bildøra etter at jeg har suttet naken med girspakka opp i ræva, mens mamma heier på? Ok, det første du gjør er å få på deg lørvene i en helvete svart guttjævel. Så får du mor din til å kjøre deg på nærmeste institusjon for sinnssyke. Helt til slutt før de legger deg inn på i cella, så tar du i flaska 96, susser mor din adjø, deretter desinfiserer du hele jævla bilen for alt av bakterier og skammen du har påført. Desinfiser øynene til mor din mens du er i gang, hvis hun ikke allerede har slettet ut øyeeplene fra kraniet sitt. Herregud. Men det var det vi hadde for denne gang. Tusen takk for at du så på, og takk skal dere ha for alle spørsmålene. Jeg trenger mange flere da, hvis det skal bli en ny episode en eller annen gang. Så skriv spørsmålet ditt nede i kommentarfeltet, så svarer jeg kanskje på ditt spørsmål neste gang. Hvis du ikke er en samerein, trykk tommel opp. Og hvis du er det, trykk tommel opp da også. Mens du er i gang, så kan du også trykke på abonner hvis du ikke allerede har gjort det. Og så trykker du på den forpulte bjella med det samme. Så får du beskjed hver gang jeg publiserer en ny video. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Du kan.